Marit Røsberg Jakobsen først. Jeg gratulerer med serien. Tusen takk. Det blir 33-26, og Rælingen, hvordan oppsummerer du kampen? Jeg oppsummerer den med å si at første omgangen bra. Litt rotet andre omgang, hvor vi slipper oss litt ned, og slipper inn litt for mange mål, synes jeg. Vi står bare bakover i første og får kjørt litt, så blir det litt mye rot i andre omgangen, vil jeg si. Første omgangen bra, som du sier, men helt i starten så er de faktisk foran både 1-0 og 2-0. Ja, vi får en litt god start der, eller de to målene, og så... Jeg vet ikke helt hva som skjer i startminuten, vi kanskje litt ukonsentrert eller hva det men vi henter nå dem fort inn og leder 15-10 til pause og tar dem til slutt. Så. Er det kanskje sånn som er typisk for en sånn underdog, så de er litt mer på høyre helt i starten? Det er vanskelig å si om det er det. Jeg følte at vi var ganske klar i starten, men vi gjør et par enkle feil, så det gjør at de får 2-0-ledelse ganske tidlig der. Til pause så leder dere ganske bra. Da er det vel fin stemning i garderoben? Ja, det var fin stemning i garderoben. Vi hadde et mål om å stenge litt mer bak, og det synes jeg vi gjør i første omgang. Og helt klart målet med denne kampen var jo å ta 2 poeng, og det klarer vi jo. Så vi er fornøyde med det. Rælingen har ikke vunnet i hele tatt så langt i serien, og da Nei. Bør det egentlig være lett match. Ja, det var ikke noe annet enn seier som var godt nok i dag. Som sagt, vi kjemper jo om en viktig kamp om medalje, så det var kun 2 poeng det var snakk om i dag. Og Byåsen kom bra i gang etter hvert i første omgangen, og det gjorde du også med 5 mål faktisk i første omgangen. Det var artig det, å få tillit fra straffemerket, så det var litt artig. Ja, du har hat-trick der med 3 av 3. Ja, det var gøy det. Har du noen taktikk på 7-meteren? Det er jo å lese keeperen da, se hvor keeperen går. Det var veldig kald. I andre omgangen så håper du og Byåsen litt mer. Dere slapp opp den i siden? Ja, jeg vet ikke helt hva det er som skjer. Vi synes vi ikke helt er litt tro mot spillet våre, så at vi skal ta litt enkle avslutninger og bli litt straffet for det. Det kommer en del tekniske feil, og vi blir straffet som i kontring imot, så ja. Men du får en scoring i andre gangen nå, det var en fin lobb. Ja, keeperen kom ut, og da tenkte jeg ja, vi får slippe den over da. Det er alltid litt skummelt å lobbe i kontra, men det gikk fint. Sist vi snakket etter forrige hjemmekamp, så var du klar for juniorlandslaget, og så ble det jo A-landslaget på det. Ja, jeg skulle opprinnelig med rekrutt, og så ble det forfall, og så ble jeg tatt opp i A. Så det var veldig hjertelig. Og det gikk bra med A-landslaget i cupen? Ja, jeg synes det var artig å få være med og få muligheten. Det var artig. Hvordan ser du mulighetene videre for eventuelt A-spill? Nei, det er tøff konkurranse, det er det. Men det gjelder jo å stå på og vise det frem i klubb, og så får vi se. Nå for Byåsen så er det en hjemmekamp igjen, men først er det borte mot Klossverket, og det er vel en veldig viktig kamp. Ja, det blir en kjempeviktig kamp, og ja, nei, jeg gleder meg masse, og så har vi jo hjemmekamp mot Larvik, ikke minst. Jeg har litt tro på at vi kan slå dem i år på hjemmebane, så jeg håper folk tar til fornuft og kommer på kamp. Og det kan bli bransje? Ja, det kan bli bransje hvis vi vinner på onsdag mot Glassverket, så det er bare å gi... Alt i den kampen her. Hvordan vurderer du sjansen? Hvor stor mulighet er det for å ta en medalje? Nei, jeg vurderer sjansen som veldig stor, men vi har en bortekamp, og det er alltid tøft å spille borte mot Glassverket. Så ja, vi får se. Vi skal i hvert fall kjempe og gjøre alt vi kan for å ta den medaljen. Tusen takk og lykke til. Tusen takk.